Versjon 11 av Sophtros LAN Messenger introduserer videosamtale funksjonalitet og tilbyr den eneste truly serverless videokonferanse løsning på the market. Uten data som forlater nettverket ditt, er du ikke avhengig av en internettilkobling, og din sikkerheten er betydelig forbedret. I denne videoen vil vi demonstrere hvor enkelt det er å ringe og motta videosamtaler med Sophtros LAN Messenger. For å ringe, klikk på en bruker i listen, slik du vanligvis gjør for å starte en samtale, og klikk deretter på «Ring»-knappen øverst i samtalevinduet. I samtalevinduet som vises, kan du velge hvilke enheter du vil aktivere ved starten av samtalen. Hvis du klikker på noen av disse knappene, startes samtalen. På mottakerens side dukker det opp et lignende vindu som viser navnet på den som ringer og tilbyr de samme tilkoblingsalternativene. Når mottakeren foretar et valg, starter samtalen. Under samtalen kan du slå på av kameraet, mikrofonen eller høyttalerne fra menyen øverst i samtalevinduet. Du kan også bytte mellom enhetene dine uten å avbryte samtalen. For å legge til flere brukere i samtalen, klikker du bare på «Invite»-knappen, velger de nye brukerne og klikker «Legg til». Hvis du klikker på en samtaledeltaker, zoomer du inn på videoen deres, og et nytt klikk zoomer ut. Her er det. Takk for titten.